Nå har vi kommet så langt at vi kan se på oppgaver hvor utførelsen skjer sekvensielt, altså at en og en setning blir utført etter hverandre til programmet har utført alle sammen og er ferdig. Første oppgave er slik. Og første oppgaven er altså da å lage et program som regner ut arealet av et rektangel. Og det vi da kan gjøre, det er at programmet spør etter lengde og bredde, og så regner ut arealet, og til slutt skriver ut hva arealet blir for noe. Og da husker vi at arealet av et rektangel, det er lik lengde ganger bredde. Så vi trenger altså opplysning om hva lengden er for noe, hva bredden er for noe av rektangelet. Og så kan man da regne ut og skrive ut hva resultatet blir for noe. Før vi liksom lager programmet, så kan vi ha en slags fremgangsmåte i grove trekk, lage litt såkalt pseudokode, hvordan dette her skal foregå. Det første som kanskje er lurt, da, det er at programmet presenterer for brukeren hva programmet skal gjøre for noe. At man skal få lest inn opplysningen om lengde og bredde, og så skal programmet da skrive ut hva arealet er for noe. Så det er liksom kanskje det første som programmet bør gjøre. Og det er jo naturlig at her brukes en eller flere printsetninger på dette. Det andre, det er vel at man da tar og spør etter lengde og bredde. Så det er nummer to. Så jeg har da skrevet inn i sånne spissparenteser her, spør etter lengde og bredde. Så da er det meningen at programmet skal gjøre det. Og så er det vel naturlig å regne ut arealet da. Regn ut arealet. Legg merke til at jeg skriver det i sånne spissparenteser, for det er sånn, det kalles pseudokode. Vi skriver litt sånn i norsk, blanding av norsk og vanlig programmeringsspråkkode, da. Hva som skal skje nedover her. I vårt tilfelle så er det da Python. Og etter at vi har regnet ut arealet, så er det vel da å skrive svaret på en pen måte. Så her har vi liksom da fire punkter nedover, hva programmet skal gjøre og hvordan dette skal utføres. Og det er jo naturlig at programmet gjør først det første, og så det andre, så det tredje, og så det fjerde, og så er programmet ferdig kjørt. Ofte så vil man da sette seg ned og skrive faktisk for hånd. I stedet for å skrive rett på en datamaskin, så vil man arbeide med å skrive kode for hånd. Og etter hvert så vil man da overføre dette til datamaskin. Men la oss nå bruke dette og så gå rett på å lage programmet i Python. Ok, her har vi da editoren hvor vi skriver inn programmet, og her har vi pseudokoden til høyre. Det første må jo da være en printsetning. Og det kan for eksempel være noe sånt nå. Vi skal nå regne ut arealet av et rektangel. Ok, det neste må jo da være at vi skal spørre etter lengde og så etter bredde. Og det var input-setninger som vi måtte gjøre om til float-kommatall. Og her har jeg da sagt at lengde er lik input, og så spør vi etter lengden til rektangelet. Så svares da forhåpentligvis et heltall eller kommatall, og så må da dette gjøres om fra str-string til et kommatall. Så det er de to linjene her. Fordi dette liksom er en egen greie, så tar jeg hopper over en linje her sånn. Og så skal vi da ta og lese inn bredden. Og på de to neste linjene her så leser jeg da inn hva bredden er, og fordi vi får svaret i en, som en tekst, eller streng, str, så må jeg da gjøre om dette
til et kommatall, til float. Og så da har vi lest inn, da har vi spurt etter lengde og bredde, og så skal vi regne ut arealet. Legg merke til at vi dropper å ta med benevninger for å gjøre dette enkelt. Ok, så kommer da det å regne ut arealet. Og da hopper jeg over litt grann for å vise at her kommer en ny greie. Vi skulle regne ut areal, og det var jo da lengde gange bredde. Gangetegn, det er denne stjerna til høyre på tastaturet. Og så til slutt skal vi da skrive svaret ut på en pen måte. Så jeg tar da setningen print, og så arealet er lik, og så skriver ut verdien i variabelboksen areal. Så her har vi liksom delt inn i fire biter, og det er akkurat de fire som vi har i pseudokoden her sånn. Jeg har nok lyst til å ta med helt til å begynne med her, at vi burde ta en liten kommentar. Programmet regner ut areal av et rektangel. Og her har vi da skrevet hele programmet. Ofte så vil man teste, når man bare har skrevet et par linjer, at ting fungerer. Men nå har vi skrevet alt sammen på en gang, og så får vi se hvordan det arter seg. Og vi vet at svarene, det kommer da her i dette skallet. Ok. Og da har jeg lagret programmet og trykker på F5, og så får vi krysse fingrene. Vi skal nå regne ut arealet av et rektangel. Hva er lengden til rektangelet? Right. Lengden er 4. Hva er bredden? Bredden er 3. Arealet er lik 12. Så det fungerte da flott. Så dette er da eksempel på et enkelt program hvor utførelsen skjer linje for linje nedover, og når siste linje er utført, så er da programmet ferdig. Veldig enkel type program. Og vi har jo da lært noe tidligere som var nødvendig her, dette her med input og gjøre om den STR-en, strengen, til flyttall, til float, men ellers så er det rimelig enkelt alt som vi gjør her sånn. Og det er naturlig at vi lager noen få slike programmer hvor vi regner ut et eller annet. Det kan være areal, det kan være volum, det kan være hypotenusen i Pythagoras. Vi har lært mange formler i matematikk, i fysikk, som vi kan benytte enkelt på denne måten her sånn. Og nå bør du som elev da utføre noen få slike oppgaver, en 3-4 slike oppgaver. Det kan jo da være litt mer styr. Det kan være for eksempel at vi får store tall, sånn 10 opphøyde, hvor vi skriver e-notasjon. Men i prinsippet så blir disse oppgavene veldig lik det som vi har her. At vi først presenterer litt hva programmet skal gjøre, og så spør vi etter nødvendig data, og så regner programmet ut den eller de verdiene som vi er interessert i, og så skriver svaret ut på en pen måte. Så det blir liksom omtrent den samme pseudokoden på alle sammen. Ok, da sier vi oss fornøyd med den.